Må slå på helikopteret forresten hvis den skal fly. Åh, faen, stemmer. Jeg skjønte ikke hva som var problemet. Fa-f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 a. Look, Eric's riding in the back of the bus. Yes. I have a fucking extinguisher here. Yes. It's not normal on Russian stuff, it's usually stolen. Ikke noe musikk, Erik, det er første gangen jeg oppe. Oh, I was thinking about it, but I thought it would be annoying immediately. No, 30, 20, retard, retard. Round, down. Åh! My friend, are you okay, buddy? Begge en av, tror jeg. Ja. Bra utstyr på han. I've got a double rudder. Og så, etter det, så skal vi angripe Ramir, som er lengst vest i den lane vår, og ta ut en sånn Al-Qaida training camp. Det blir sikkert jævla hairy, siden vi er bare fem. Kanskje seks etter hvert, men det går sikkert bra. Kanskje syv til noe. Mark. Survival optional. I see. Enemy! North. Det er mer geiter nord. Competition for the goat pulls. Yes. Det er et lag nordvest. Det er åpen høyre. På andre siden av dalen. Nordvest. Nordvest, 3-3-3. Ja. Så jeg... Du beveger seg ned mot landsbyen. Ok. Det er jo dumt å bli pinned her oppe da. Ja, vi burde komme oss ned til bebyggelsen. Så tenker vi gjør det. Vi har jo fortsatt folk der i den bygningen. Okay. Oi, kontakt til venstre! Jeg har en dusjka i byen her en plass. Fuck this shit! Fuck. Hva var det? Fokte du til. Bra. Helvete. Det var episk. Jeg ble jo skutt i trynet mens jeg sprang. Bra. De andre er nede i bygningen. Jeg er litt trengt med diktig, så jeg skal pelle meg ned dit. Ja. Åh, oh, fuck. Åh. Oh. Au. Ja, men jeg tror det går greit. Vi må bare komme oss ned i Death Raider. Ah, fuck, jeg har ikke stammen igjen. Og sette opp Bradley nå. What? Åh. Nå kommer det bare der, ok. Shit. Sorry, ja. Åh, oh, fuck. Even? Sorry. Oops, did I kill some friend? Han har i hvert fall snipers her. Åh, helvete! Oh. Oh, I didn't kill Ali. He was shot by Taliban, I think. Ja, kastet granat.
Nej, han blött. Han blött. Det är inne i huset nu. Ja, men ikke langt unna her. Nei, men nytt, Simon. Jeg gikk hjem. Helvete. Fuck, her er jo jævla pinn, da. Vi ser. Jeg krysser over til høyhuset, så jeg får prøve å kalle inn noen airstrikes. Nordvest i compound på andre siden av det åpne området, så er det fint. Den kommer jo snart en Robert, hør den ikke? Ja. Det er flere i en compound nordvest. Oh my god, shut the fuck up, please. Det er bra skyting, Erik. Infanteri nord-nordøst i den B-linja på andre siden av Vadi. Ja, nydelig.
Ja, en del infanteri bak det tårnet nordvest. Cirka 600 meter. Skarpskytter på det nordligste tårnet, på toppen. Er det noen... 700 meter var det tok. Skal skjøte tårnet død. Ja, Erik. Ja, han har pappa røk. Er du den som ikke blir truffet, eller? Nei. Oi! Det er Breen. Det er airstrike på vei inn mot de tårnene her. Nice. Who's on my brain? Det en artilleri på tårnet nordvest. Hey, goes. Slide from the tower, it was funny. Ja, Sondre sitt. Nei, det var han overgjort, og han... Det bryst og... Infanteri nærme nord, på andre siden av det. Fucking straff, ass. Infanteri nord ved den veggen på andre siden. Ja, på. Alright, vi pusher vest da. Nå kommer det et infanterilag inn vest fra, så vi får bare deale med mens vi flytter. Alright. Åh, det var på! Det var rett ned hvor jeg tok av. Ja. Ok. Oh my god! Den var close! Oh my god, get fucked. Ja, den lønner meg her. Oh, he's got a higher level. Yeah. Oh, don't climb. He's got a higher level turbo. Higher level turbo? Ja. Oi, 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 oi. Skal da? Nei. Du? Nei, vi good! Ok, han er inne i hverden. Faen, han er så sliten han kan nå. Ja. Ser du dem som er... Ja. Sikkert alt for lang inn i hverden. Ja, men du har skjedd den, eller hva er det som skjer? Oh, fuck off. Fuck, helvete, en skarpskytter litt, se. Husk han?
Ja. Kommer. Det er tungt å komme ned. Ja, det er alle tre. Det er noen nærmere, pass på. Pass. Ja. Jeg er rett over her, Alex. Det er folk i neste kampen nå. Det er motordur. Det er technical oppe i veien nord også. Blir noen med på neste kampen. I nordøst. Kan du? Ja. Ja. Hjelpa? Nei, det er kontakt jævlig nærmere. Jeg måtte. Kontakt til andre etasjen. Kontakt til andre etasjen. Fuck. Å, oh, fuck! Jesus Christ! What the fuck? Oi! What the sh- What the fuck was that? That was a suicide bomber. Oh, holy shit. Man ska aldrig runka bulle med Herren Jesus Krist. Aldrig runka bulle, för han kommer alldeles sist. Åh, oh, fuck! Helvete, jag må ha stamina. Hvor er det, Erik? I'm okay, I just couldn't get out of the room. Ja, ja. Ta dekket du, jeg må få en her vekk. Fuck, det kom två her, Jesus Christ. Ja. Ja, du våkna igjen, nice. I got this, bro. Faen, altså, helvete. Det er en T der, rekker vi lenger ut på dypet. Fucking strøtta de fikk det! Faen, ass. Getting shot on the ground! Jeg ser en 5-6 stykk vest, 200 meter. 150 meter, de nærmer seg. Ja, han var tatt. Å, helvete! Nei, helt opp. Ser de jo faen ikke. Ah, der ja, sett. Hahaha.
sånn, ja. Ok, ja. Ja, de kommer inn døra nå snart. Ja. Noen dekk døra. Bare dekk det sånn, så fikk jeg det. Ja. Ja, de kommer ned i høyden her nå. Fuck. Jaha, med rett puts igjen. Good motherfucker! Sondre er ned, jeg driver og behandler den på min posisjon. Breacher nå. Ja, du får ta det av. Eller må man se på her, eller? Ja, men jeg kan ikke fikse det, sånn jeg skulle gå ut. Oi, helvete. A-10 jobber nå. Bak der. Fuck! Gjennom vinduet. Nei, vent da, det er friendly. Men, helvete. Var det exakt good, eller? Ja, åh, fuck! Ja, Erik, jeg tenker tidsplaten, der var min plass. Ok. Fuck! Høyre! Rett opp bak! Død av ditt helvete! Fuck me! I'm having a hard time coming, Robert, I'm wounded. Hører du at han tar ladegrep? Hvor faen er han da? Jeg kan komme nå, Robert. Jeg skal forsøke å hitte Robert. Nei, jeg er ikke. Fuck off! Ja, her er jeg så jævla dårlig posisjon, ass. Fuck. Jeg er rett og slett på den vest. Ja. This original build, I can't shoot it. Ah, oh, fuck sake. Jesus Christ. Ja, det er det var... hudet ditt, det var rødt. Ja, det tror jeg på. Oi, stor gruppe kommer inn nord. Rett på flygskjøret. Pass på, spring foran, Sondre. Ja. Rett bak en flygskjøret, rett nord. Nei, jeg skal... Ah, fuck! Alex, kom igjen, hvor er det? Ah, fuck. Jesus Christ! Stopp nå, altså. 245, 550. Ja, det kan hende jeg passer ut. Det er mot at jeg kommer mot den nå. Det er good, Alex, ja. Ja, men jeg ser det. Men litt mer venstre bak treet for det. Fann. Ned haug. Altså, jeg må ikke klare noe.
Ja. Fuck sick. Det er ikke noe ispore her, ass. Fuck! De kom bak. De kommer bak. Faen, det er Lee Enfield i hver jævla bjørk her. Herregud! Ladningen har satt på 1 minutt. Vi kommer opp skråninger nå. Fuck. Jævla min infanteri nordøst. Helvete. Yeah, puls. Han har puls, ja. Fuck! Pass, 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 pass! Oh fuck! I helvete, det kommer en hel haug med infanteri nord, sør-vest opp. Hæ? Det kommer, det kommer en tropp fra sør-vest. Er det bare jeg og du igjen, eller? Sondre har AFK, han våkner. Ja, ja, men ok. Skal vi prøve å komme oss... Oh fuck! Det. Ja, det var jo nice. Jeg tror jeg pinnet. Hva faen? Woo! Ja, da tok vi oss dem nordøst, altså. Ja. Da er vi tilbake. Ja, det var grevens tid. Takk skal du. Oh fuck, ja, det
Om det er resupply også. Resupply er slappe. Need big medic. Jeg får kjøpe ut da. Ja, da ble jeg stilt borti der i hvert fall. Ja. Oi, helvete. Det er fi der også. Jeg trengte medic-krøven, da. Hvor er du her i natt? Ok, de to gutta daua igjen. Ja, ok. Ja, flytt den da. Åh, fuck! Herregud! Åh, oh, fuck, nå er jeg fucked, ass. Kom igjen da, sett ned. Ok, greit. Bare vekk meg før du brenn. Åh. Det er tomt for respawns, tror jeg. Ah, ok. Åh, oh, fuck. Bare kom deg inn. Ok, ja, vi har vel sikkert brukt en del. Ja, jeg har jo faen ikke splitt meg en gang. Ja, resupplyen er jo bak her et sted. Ja, yes. Oi, oh, fuck! Nei! Nei. Fuck! Du er en jævlig. Respawns, vi kommer. Vær så snill! Er det good? Ja. Ja, det er en rett rundt i hjørnet her på nordsiden. Eller vest. Helvete. Ja, Brian, jeg glemte å si det. Det er på taket ditt. Hva skjer? Hæ? Det er på taket ditt. Lever du? Ja, du lever? Ja da. What the fuck? Går det an å ha med en flaks? Åh, oh, Jesus Christ. Ja, han nydde. Skal vi til resupp? Dere har også fylt opp, men jeg har jo ikke en ammo igjen. Har du nok lik å ta? Ja. Vi har jo booster lik rundt oss. Mange skudd skal jeg stå da? Jesus.
Jeg så han plante den i det midt rett foran veggen med dere. Jeg har sittet og bare fulgt med på den for å se når den sprenger dere. Oh Jesus. Fy faen så bra, ass. Oh, look, he's got a leather jacket. Fedora, I want to fedora. Fedora. Erik, ass. Ja, fy faen. Look, I found a cool hat. Litt danger close. Han er litt. Fedora. Har du kjørt den etter? Han er for hård, din gubbe har han, like, Jesus. Altså, når de springer ned striken min, altså, det er ikke min feil. Jeg skulle jo sagt fra, men jeg er død. Yes. Dere har satt i gang et helvete, sånn jeg. Vi pusher vest inn mot steinformasjonen, så har vi litt dekning. Vil du ikke ta high building, så gud? Ja, gå på med høye. Og piskro in your fucking face. Piskro! There's some piskro in this house. Ja. Yeah. I don't speak Farsi, what is this? Hello? Jorge. Skriv nesten hjelp på Erik. Pass opp. First. Vi må ha noen granater oppe i andre etasje. Ja. Jeg går og dealer med den, ja. Er han i vestsiden av bygget, eller? Jeg får ikke oppfatte det, men ja, mot skadeområdet vårt. Kontaktkortet holder vest. Granat inn. Ny granat inn. Simen, har du markert cache inn, eller? Ja, markert. Det er på meg. Ja. Hallo! Her ute. Helvete! Og så er infanteri på kontroll sør-vest, Simon. Går det bra? Ja, ja. Wow. Oi! Nei, jeg er tom for granater. Pass på den ikke kommer her. Ja, vi vet, vi vet. Alex, har du granat? Kast over gjerdet. Simen? Ja? Er du good? Er du good, Simen? Ja, de kom inn. Ah, ja.
Fuck! Han stormer. Timen har vi blod. Bruker like av den. Ja, jeg hadde en sikt, og så bare klikk, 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 klikk. Ja, jo. Åh, oh, fuck! Hvor er det nå? Du er i severe pain. Jeg skal ha blod, du. Jeg setter blod, nesten. Du trenger mer enn én blod. Oi! Oi, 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 fy faen. Ja, det er gøy. Det ble jo henrettet for kloss. Hva skjer her, da? Stå still. Jeg gir blodet. Ja. Jeg dekker her, da. Herregud. Jeg setter den på ett minutt, ok? Ja. Sett den. Ok, ett minutt. Ett minutt, gutta. Trekk bare bak dere. Ok. Nå setter jeg på sprengladen. Masse infanteri sør-vest, 100 meter. De kommer over brinken. Sør-vest, sør. Respawn landa perfekt. Ja, bra. De er rett utenfor huset, ok. Tok igjen. Ja, vi blir stormet vestfra. Brenner gud. Altså, det er bare oss tre her, ja. Infanteri nærme nordvest. Ja, Fia er fortsatt nærme vest. Kaster håndgranater.
berget väst. Ja. Fuck! Fuck this shit! Erik? Ja? Ja, du... Kommer som ligger her. Alex igjen! Oh my god. Ja, jeg bærer den ned, for jeg kan ikke behandle den her. Alex er jævlig hardt skadd, du må ha medic her. Jeg bærer den ned for å bygge hjelp og rase. Jesus, I'm wounded. Faen til tull på det, Alex. Oi, helvete. Tror du ikke? Ja, må jeg sjekke om jeg... Ja, selvfølgelig. Jeg skadet jo, helvete. Jeg fikk det selv. For i faen, helvete, altså. I'm advanced leaking from my chest. Men i helvete, Erik. I killed the dish guy, it's okay. I do, I'm using them. I'm just informing you. Skytteren på BTN er med. Jeg tror vi blir turt i en sandwich her nå. Ja, tror jeg. Åh, fuck. Tror du Erik er nede? Kanskje Sondre også? Ja. Han har i hvert fall skadet igjen. Ja, snart kom til fantastiske skuer her. Hallo? Hallo! Hallo. Dette er jo håpløst da. Fy faen. Ja, ah, bedre enn ingenting. Flytter. Jesus. Ah, jeg har knekt arma, ja. Jeg ble borte bak den jævla busken. Faen, jeg må... Vinter her da. Jesus. Skal vi... Skal vi gå... Vi må bare komme oss vekk herifra, tror jeg. Erik, hvor er den andre døde? Jeg popper røyk. En der. Og en der. Bare popp så mye røyk, da. Ja, det er null. Ja. Ser du sånn, eller? Hæ? Jo, der, det kommer jo fra de her. Vi er rett på utsida, vi er rett på utsida. Nei. Sondre, er du good? Ja. Ta dekk, ta dekk. Fuck, altså. Ok. Åh, oh, Sondre, du bare dekk! Kom det granat? Var det granat? Nei, jeg tror ikke, Ok, greit. En av behandleren, så bare gjør det for hva som er. Åh, AT-en, så jeg må redde dagen. Nice. Ser vi flere, eller? Ok, jeg har stoppet all blødningeren din, Simon. In severe pain. Jeg gir deg morfin, da. Du får morfin. Ja, takk.
Du har fått litt blod, jeg vet ikke om du må sikkert ha mer. Wow, faen så er det mye. Hvordan sitter den da? Det et godt spørsmål. Der er den. Ser du? Jeg tok en. Ja, nice. Jeg så en hvertfall. Vondt logga der, ja. Vi får bare prøve å pushe videre til vi... Ah, ja, der var det en ny... Oi! Ah, fuck, helvete. Hvor er han da? Han sitter bare. Den nye du dropp på toppen. Tok han. Hva faen med headshot? Woohoo! Ja, han kommer med slåning her. Fuck. Dekke. Prøver jeg sånn. Oi! Kjenne dem over brinken her. Ok, skal vi pushe videre. Ah, fuck! Jeg tror på han da. Ja, det blir ikke henger. Flytt oss ned. Ok. Åh, fuck, så mange! Åh, herregud! Åh, shit! Nice! Ja, da var jeg skrapet tom for bandasjen. Ja, prøv å ta opp first aid kitet fra disse. Ja, jeg tenkte skrive. Åh, fuck! Hvis du kommer så da. Ja, ja. Prøv på den nærmeste, i hvert fall. Åh, nei, fuck. Jesus. Det her er jo... Åh, fuck!
Åh, oppi skråning her er mange. Åh, oh, herregud. Au! Nå banker det her. Ja. Åh, nå brenner jeg det. Ja. Hei, hei! Hvor lenge tror du vi overlever nå? Øy! Ah, så du er stressa nå. Last man. Ah, ikke det. Fy faen, mye fiel er rundt her nå. Ja, det er helt sjukt.